I sommer så overrasket Alexander Rybak hele Norge da han avslørte på sosiale medier at han hadde vært avhengig av sovetabletter og antidepressiva I 11 år. Det startet harmløst, men det holdt på å ødelegge livet hans. Men det var en spesiell person som hjalp han ut av avhengigheten, og hun fortjente sin helt egen sang, Magic. Se her. The troubles of my mind vanished. 'Cause the girl is magic. The beating of my heart, it's magic. Yeah. The seagulls on the roof scream magic. And if you do not believe me, I'll manage. 'Cause she's the air that I breathe. Sounds like magic to me. Girl is magic. Nothing but magic. Yeah, I got invited to her world of magic. Love so foolish. Used to be tragic, but not anymore. 'Cause the girl is magic. The girl is simply magic. Every crazy thing she said, magic. Velkommen hit, Alexander Rybak. Takk. Du så jo veldig lykkelig ut I musikkvideoen, og hvorfor denne sangen så viktig for deg, det skal vi komme tilbake til. Men altså, bak alle disse smila og showmovesa så har det vært en ganske dyster hemmelighet. Kanskje ikke bak movesa, Camilla. Ikke bak movesa. Men før. Ja, før. Men du valgte da å dele dette innlegget på sosiale medier. Hvorfor valgte du å gjøre det? Det var kjempeviktig. Det var som en bør av skuldrene. Altså, man sier vel at jo større fasade man holder, jo vanskeligere det å gi slipp på den. Men jeg vet ikke, for mitt vedkommende så var det mye deiligere etter at jeg endelig bare hadde sagt det til alle. Og det føltes som jeg hadde sagt det til alle. Det var heldigvis mange medier som tok det opp. Og for min del var det mye lettere å gå på gata med at folk møtte meg mer på hjemmebane, føler jeg. Før var det sånn der, ja, men Rybak, du har all grunn til å smile med, da smiler litt av Rybak. Mens nå det mer sånn, jeg vet hva du går gjennom nå, men hvis du har lyst til å ta bilder, det veldig koselig. Altså, det helt annen, ja, folk ser meg mer nå, da. Men det tok deg 11 år, og det var da et misbruk I 11 år. Hva gjorde den avhengigheten av sovepiller og antidepressiva med deg? Hvordan var du mot are mennesker da dette foregikk? Nå fikk jeg dette her så viktig tema at jeg får en egen bok. Ja, det gjør du. Dette så viktig. Ja. Nei, altså jeg skal jo ikke skylde alt. Altså, det vel ansvarsfraskrivelse å skylde alt på sovepillene. Jeg har alltid vært veldig sånn egenrådig, sånn typisk sånn kunstnersjel, høysensitiv, men selvfølgelig da man var mellom sånn sovepilledoser så ble det ekstra, man kunne være sånn skarp mot folk. Men hva var det som startet dette da? Nei, det var vel Eurovision da. Det å synge foran 150 millioner mennesker, det å selv om jeg var ganske sikker på meg selv da, så ville jeg veldig gjerne for sikkerhets skyld sove ut. Så det begynte veldig rolig, ikke sant? Og så etter hvert så var det ikke bare søvnen, men også liksom, rusen da, som man gledet seg til hver natt. Ja, gjorde du det? Ja, den siste halvtime før man sovna, så ble plutselig alle bekymringer, ikke sant? Alt. Jeg kanskje den mest nervøse personen jeg vet om. Men plutselig så var alle nervene borte, og man gledet seg mer og mer til den neste dosen. Så ble den litt høyere for hvert år, og da var dagene, ikke sant? De dagene betydde ingenting, fordi man gledet seg bare til å slappe av. Men det var jo et enormt press etter Eurovision. Alle ville ha en bit av kaka. Med tanke på at du tok sovetabletter da. Husker du den bobla etterpå? Altså, var det egentlig ikke en så fin opplevelse etterpå? Jo, altså både før og etterpå var fint det. Det bare ikke alt jeg husker.
Nei. Og jeg vet ikke om du husker da du var på besøk her hos S i God morgen Norge. Jeg synes det så nydelig dialekt. Ja, Kjempefin dialekt. Tusen Hvor er takk. den fra? Den fra Grue i Hedmark. Dit skal jeg på norgesferie. Det skal du. Ja, det bra. Da skal du få komme på besøk. Men da du var her på besøk i God morgen Norge, så du har sagt at du har hatt noen nykker her i God morgen Norge. Du nevnte litt i stedet at du har vært litt egenrådig. Husker du noen episoder da du skulle være gjest her hos oss? Altså, det har vært hele tiden sånn små liksom, det å bli avbrutt fra sovepillerussen og skal plutselig på show tidlig på morgenen. Jeg tror jeg sa til en sånn stakkars jente som virret rundt at liksom, du kan ikke jeg få snakke med sjefen din? Og sånne ting, liksom, sånn helt unødvendige ting. Men jeg husker ikke alt. Men jeg har vært ganske hard mot mennesker. Men hvis det er lov å si, så har jeg lovet Fredrik Skavlan å fortelle noe av det til han i all fortrolighet. Ja, du skal få lov til å spare det, men det viktigste det er jo egentlig at du på et tidspunkt så skjønte du at disse pillene gjorde noe med deg. Det var baksider, det var rota til alt ondt. Hva var det som skjedde som gjorde at du tok grep om dette misbruket? Så nydelig dialekt. Nei, men jeg skjønte vel egentlig først i fjor. Jeg skjønte det tidligere, men jeg aksepterte det i fjor. Altså ofte den mest innlysende grunnen til problemene kan være den man fortrenger mest. Da. Så jeg skjønte at her må det harde grep til. Og så hørte jeg om en mann i Lillehammer, som Rolf Torodd heter han, sitter i rullestol og har opplevd harde ting, og har også opplevd dette med sovepillene og klart å komme seg vekk fra de. Og han ble en slags mentor da, for meg gjennom hele perioden i år. Harde ting, sånn kaldsvetting og det er ikke, og kryping på veggen og ja, det var så ekstremt. Ja. Og du holdt på å få et tilbakefall. Da var det ei jente ved navn Martine Røsten Aune som hadde et blogginnlegg som traff deg. Hva var det som sto i det blogginnlegget som... For en dame, altså. Nei, Martine er noe for seg selv. Hun skriver om en sykdom som kvinner har, da, som heter endometriose. Som overraskende mange kvinner har. Men det er jo kjent at fysiske plager kan påvirke. Så hun skriver veldig mye om hvordan man skal takle liksom, de mest marerittfylte dagene. Og hun skriver det med så mye humor og kjærlighet og varme at det var veldig inspirerende for meg, selv om jeg sannsynligvis ikke har livmor. Men det var, og jeg vet om mange andre menn som leser den bloggen, fordi det er så inspirerende. Den heter Martine Røsten Aune-blogg. Bra reklame der. Så det er viktig. Ja, men det vil hjelpe alle som leser den. Og på grunn til henne så var det jo da du skrev den nye sangen, Magic. Den har du dedikert til henne. Hvordan reagerte du på at du hadde skrevet en egen sang til deg? Jeg koste meg med min lille boble, min prosess. Jeg liker å ta gledene på forskudd, så jeg tenkte at ok, tilfellen ikke liker at noen har lest så mye i bloggen at de har skrevet sang, så skal jeg uansett bare kose meg med prosessen og lage den. Men så jeg gleder meg til å gi den til henne. Jeg tenkte sånn, ja, har dette skjedd deg før? Men hun ble veldig glad da. Vi ble jo venner etter hvert også, men hun skjønte vel først når hun førte sangen hvor mye den bloggen har påvirket meg. Og det er jo ikke bare magi her i Norge. Du skal nå straks koronaen er over til utlandet, for du har kommet inn på et studie. 400 søkere. Ja. 15 ble tatt inn. Derav du. Filmkomposisjon i Chicago. Hvordan blir dette? Jeg tror det blir et helt fantastisk kapittel. Altså, det er jo masterstudier, da, 2 år. Det er veldig nytt, men jeg liker ikke å være for komfortabel.
Altså, god kunst skapes dessverre ikke ut av komfort. Og det så mange musikksjangre ute i verden. Og når man artist, så må man ofte snevre inn til én sjanger. Men i filmer og filmmusikk så kan man ta hele paletten. Det går gett om dagen. Det gett for oss å se. Vi skal straks se et klipp til av Magic. It's magic, nothing but magic.